Hei alle sammen. Velkommen til NUG sin 40-årsjubileum. Hyggelig at så mange kunne komme. Jeg heter Hans Petter. Jeg skal være konferansier i dag. Starter med nødutganger. Det oppe til venstre, der de fleste av dere kom inn. Og så finnes det en nødutgang her nede, hvor folk har hentet seg kaffe og vann. Og det litt ciabatta hvis noen vil ha det. Så vil jeg, siden han relativt fersk, og dere kanskje ikke har sett han, så har vi NUGs leder Thomas Hansen her. Bare vinke sånn. Helt blodfersk leder. Han skal si noen ord. Nei, du skal ikke det. Jeg bare tuller med deg. Spøke litt med han. Vi har toaletter. Ut den inngangen til venstre. Så ser man symbolet man kjenner igjen, og så tar dere det derfra, tenker jeg. Kjøreplanen. Det at vi skal begynne med foredrag nå halv. Så har vi fire sånne foredrag. Så skal vi være ferdig litt grann før fem. Og så skal middag være klokken fem. Middag er ferdig litt grann før åtte. Og så, de som har lyst til det, invitert med på et show etterpå, Miss Norway. Høyst kontroversielt. Vi kan ta den elefanten i rommet med en gang. Vi ser at det kanskje har blitt litt dårlig kommunisert hvorfor vi har en sammenheng med Miss Norway. Og jeg synes det veldig trist at ikke alle føler seg velkommen på grunn av måten kanskje det har blitt invitert på. Så det sånn, så må vi prøve å være bedre i fremtiden. Men alle er velkommen, og jeg kjenner meg ikke helt igjen i den guttastemning-anklagen som jeg har fått, i hvert fall. Så det tror jeg ikke dere gjør heller, men ja. Vi skal prøve å være bedre på den biten, i hvert fall. Anerkjenne den kritikken, det er viktig. Det er ikke verre enn at vi tåler å si at vi kunne vært bedre. Middagen, den er oppe. Ser jeg på deg, Malin? Ja. Vi følger det opp i Steam der etterpå. Den første som nå skal snakke, det er Anders Kringstad. Han skal gi et innblikk i fri programvare i Norge, og litt sånn historisk innblikk der. Gi en varm velkomst. En, to. Ja, da har vi lyd. Hei, sånn. Ja, da skal vi starte med et lite foredrag her om fri programvare i Norge. Det har vært motsatt som det skulle være, ja. Det var morsomt det. Skal vi se. Og bytte. Sånn, da har vært det rett. Hei, sånn. Skal da snakke om fri programvare i Norge. Jeg heter da Anders Kringstad. Her er litt kort fakta om meg. Jeg jo da 43 år, digitalt innfødt nerd på 43 fra Trondheim. Installerte Linux første gang på 90-tallet, i 95. Høsten 95, vinteren 96 der, så eksperimenterte jeg med noe som het Slackware Linux. 42-43 disketter, ganske slitsomt, men jeg fikk det til. Det første rushet med å skrive sendmail, M4-makroa, og ha fire servere koblet med hverandre, PC altså, i seriekoblet nettverk på rommet, med ISA-parametre i Linux-kernelen for å få det her til å virke ordentlig. Jo da, det var kjempegøy. Ringte til kameraten min. Jørgen, du må komme. Jeg sender mail hjemme på rommet. Jeg var på internett første gang i 1993, så det var gøy. Jeg jobber med infrastruktur, Linux, fri programvare, nettverk og IT-sikkerhet, så det har jeg gjort siden 96, 97, 98, profesjonelt siden 98.
Jeg jobber i et firma som heter IT-sjefen, som helt til Trondheim. Vi en del av et konsern som heter ICIT. Der jobber jeg med akkurat de samme tingene. Linux og nettverk og fri programvare og IT-sikkerhet. Og så har vi en 3 datacenter på 1000 kvadrat som vi leker oss med. Så jeg jo da med i noe som heter Dataforeningen. Jeg jo med i Norsk Informasjonssikkerhetsforum. Jeg med i Underworld. Jeg støttemedlem i en haug heldige organisasjoner. Alt mulig mellom himmel og jord. Fri programvarebevegelsen i Europa. FSFE. Jeg med i NUG også nå. Bedriftsmedlem. SF i går. Takk for det. Og i dag skal vi da feire at NUG 40 år. Fordi NUG fortjener at vi snakker litt grann om den rike historien som de har vært med å bidra til. Så nå kommer det noen anekdoter om fri programvare i Norge fra meg, skolelinux-prosjektet hvor jeg har vært med, og litt om fremtiden. Og vi har noen flere spor som går her, så hvis dere sliter litt med tidslinja, så hopper vi frem og tilbake, og det med vilje. Fordi vi må sette opp en del ting før vi kan hive oss på kjøttet. Husker dere Isbreen som smelte? Den boka her har alle som aspirerer til å bli sjef en plass fått beskjed om å lese. Jon Kotter han skrev en bok om en isbre som smelta og pingvinene som bodde oppe der. Det er jo egentlig en bok om ledelse og endring. For du må kunne lede når du må. Og spoiler da, det er jo han der ene pingvinen, han skjønner at de er nødt til å endre seg for å overleve. Jeg beklager å ødelegge en 20 år gammel bok, men... Men for meg så er denne boka her så mye mer. For det er jo metaforen på fri programvarebevegelsen, sin evne til å endre seg hele tiden, flytte på seg for å bli noe nytt, fornye seg selv, skape nytt, fortsette. Og det er derfor fri programvare er på en måte en slags sånn fiskebeinstruktur med sidespor som ikke blir noe, og så slanger vi oss ditover, som en slags ryggrad med litt knekk, burde kanskje gått en kiropraktor med den, hvor hovedsporet blir på en måte suksesshistorien, og så får du alle sidesporene langs siden, ting vi har prøvd på. Trøstix Linux for eksempel, norsk, noen som har hørt om dem på en stund, ikke sant, den type ting. Så da skal vi gå videre til noe som er ganske viktig, fordi alle gode historier må ha minst en slemming med. Og fri programvarebevegelsen blir sjelden sett på som de slemme. Altså, jeg mener, vi har de godene, ikke sant? Vi har sånne våpenskjold med tukspingviner, vi har sverdekryss, vi hjelper folk, vi bidrar, vi driver med åpenhet. Vi har logoer og merch, ikke sant? Altså t-skjorter, og vi har alt det morsomme, og folk ser på som de gode. Koselige prosjektlogoer har vi også. Jeg mener, tukspingvin i seg selv er jo erkeeksempelet. Men så har vi jo, vi har jo liksom susegnuen, altså suseiguan, mener jeg, og så har vi jo gnugeita, altså vi har jo masse gøyale ting, ikke sant? Og spesielt sånne ting som moderne cloud native teknologi, de lager ikke et prosjekt uten at det får et eget kosedyr som logo. Så, ja, hvem er vår... Det her, folkens, er Steve Ballmer. Og Steve Ballmer, han dukket opp i 2001 og kalt Linux for en kreft. Det fulle sitatet er jo selvfølgelig at Linux is a cancer that attaches itself to an intellectual property sense to anything it touches. Altså det vil si, Linux ødelegger for alt det er borti av Microsoft sin programvare, var konteksten hans. Så skal det sies at Steve Ballmer, han modererte seg jo senere, som vi skal se. Men det var jo ikke den første treftingen mellom friprogbevegelsen og Microsoft det her. Fordi, er det noen som husker den her? Her har vi X-Bill. Det er jo da selvfølgelig et klassisk eksempel med en figur som ligner på Bill Gates, som prøver å installere Windows på alle systemene i nettverket. Og Windows spredde seg også fra nettverk til nettverksmaskin, hvis det fikk lov til å herje fritt, helt til det var Windows all over the place. Men X-Bill, det var jo da den gangen det her kom, så var jo det her i gåsøya stureint å drive på med. Men du ser jo midt på skjermen der, at det går jo ganske blodig for seg. Fordi vi knerter jo rett og slett stakkars lille Bill hver gang han kommer i nærhet med operativsystemet sitt. Men okkesom, her ser vi jo et knippe gamle og gode logoer. Det var jo morsomt den gangen. Software Wars, det her er jo også en klassiker fra midten av tidlig 2000-tall. Den her ble jo vist frem mange år på rad.
det her den siste utgaven. Jeg besøkte en webside her i går kveld. Den ligger fortsatt der. Som man ser her da, så har du på en måte good old days. Du har alt fra, ja, altså, du har jo SGI, du har Sun Solaris, du har alt det her gamle Unix-systemene som NUG kommer fra, til GPL og Linux og fri programvare og Novell og Apple og alt det her. Sånn så det ut på midten av altså 2006 det her da, men det har jo utviklet seg. Så det er jo litt morsomt. Noen har tapt, noen har vunnet. Fordi det var jo en, jeg vil beskrive som kampårene. Dere ser jo logoen på en del av firmaene som er involvert her. Perioden 2004-2010 ble en slags mellomfase, ikke sant? Noen få friprogramvareprosjekter kom det også fra Microsoft. Det var ikke noen selskapskoordinering. De hadde liksom sånn, ah, den gruppa her slipper ut ett program. De her gjør noe. Kameraten min fra KTH i Stockholm, han reiste til Redmond i Washington til Microsoft på et utvekslingsprogram etter han var ferdig med ingeniørgraden sin. Og så skulle alle reise seg opp og fortelle litt hva han drev med. Dette var 2005. Han reiste seg opp, og så sier han, heter Rickard, jeg er fra Stockholm, og jeg bruker Gentoo Linux. Og fikk stående applaus fra klassen sin. Og var rett på IRC selvfølgelig, og sa til oss andre at, vet du hva de sa borti der? Men det kom mange gode bidrag fra sånne selskaper som Sun og IBM, Red Hat, Debian, Canonical og Ubuntu, veldig mange andre selskaper kom og bidro med fantastisk mye god programvare. Fra ca. 2004 til 2010 ble det en enorm opptur i fri programvaremarkedet. Fordi fri programvare i næringslivet, det ble jo veldig mange selskaper som ble stiftet også i Norge. Fra år 2000 og fremover til 2010. Det er mange som har bidratt til å øke bruken, omfang og forståelsen av fri programvare. Dessverre så er det jo som med alle de andre tingene, så vil også fri programvareselskapet gå konkurs. Og jeg vil også si at risikoen for å drive med fri programvare i næringslivet tidligere var langt høyere, fordi når man drev med det i næringslivet, så hadde du ikke på en måte den der bindingen til kunden din. Du måtte levere på service, kvalitet og nyskaping. Det var ikke noe snakk om at du kunne bruke programvareinnlåsing, som var rett og slett modellen. For før i tida, så var det jo sånn at når du inngikk en avtale, så var du låst. Fordi det var leverandøren som leverte programvaren, det var leverandøren som styrte hele festen. Så ble jo Linpro intervjuet, sjefen i Linpro ble jo intervjuet, Trond Heier, i 2008. Og da sa han, fri programvare har vunnet. Jeg sier at det var framsynt. Det var litt tidlig på ballen, men det var sant. Fordi, vi husker jo Steve Ballmer. Det er en ganske stor supertanker, Microsoft. Det tar tid å snu en båt. Og den båten som heter Microsoft, de startet snuoperasjonen sin når Satya Nadella bytta fra å være sjef for servergruppa deres til å bli direktør for hele Microsoft, etterfulgte Steve Ballmer, i 2014. De begynte å bli en stor bidragsyter til Linux-kjerneutviklingen i 2011. Begynte å kjøre Linux på Azure-tjenesten i 2012. Jeg var testbruker der. Tok en eksamen, fikk en T-skjorte hvor det stod Certified Linux Azure Administrator, med en sånn boxy tux-pingvin på. Det var bare én ting. Det er ganske viktig hvis du skal kjøre et server at du vet hvor serveren din er, og du kunne ikke få fast IP hvis du brukte Linux på Azure den gangen. Det sier litt om hvor lite utviklet det var. De var med å opprette Node.js i 2015. De ga ut Sonic basert på Debian, som er et nettverksoperativsystem for å drive switcher og routere. De gikk over til å bruke Git for den interne utviklingen av Windows, og ble medlem av Open Source Initiative, Cloud Native Computing Foundation, MariaDB-stiftelsen, og de lanserte Windows Subsystem for Linux i 2017. Så Microsoft snudde båten sin, dem. Dette er en Windows 10-PC, som kjører fire subsystem for Linux. Så Microsoft sin snuoperasjon fall kulturelt ganske mange i fri programvarebevegelsen tungt for brystet. Fordi, hva skal du gjøre når erkefienden blir en medspiller? Fordi, altså, Steve Ballmer var jo den perfekte personifiseringen på en erkenemesis. Vi fikk det vi trengte som bevegelse.
Vi hadde liksom en mulig å samle alle troppene, kanalisere alt inn mot å slå Microsoft og det her storselskapstyranniet. Fri programvarebevegelsen handlet om å dele, åpne og skape og medvirke, ikke sant? Mens andre siden handlet om å stappe mest mulig ned i sekken og springe før noen fant ut hva du hadde gjort. Det var den måten vi så på det. Og så er det ikke sånn lenger. Og da er det mye god kulturdebatt tilgjengelig i friprogramvarebevegelsen. For da har du det jeg vil kalle politisert friprogdebatt. Og politisert friprogdebatt, det skal vi ikke ha her i dag. Men jeg anbefaler folk å ta en øl og snakke om det. Friprogramvare, det kan du gjøre stuerent. Ja, du kunne det. Men når ble det stuerent i Norge? Når var det sånn at friprogramvare ble liksom... Hei, vi bruker friprogramvare. Det er ingen som spør om det lenger nå, men når skjedde det her? Hvem bruker friprogramvare i Norge? Hva er egentlig friprogramvare for folk flest i næringslivet i Norge og kanskje i utlandet også? Og når vant vi egentlig denne festen og flyttet inn i styrehuset på den skuta? Det er de refleksjonstingene jeg har gått rundt og tenkt på i hele sommer. Fordi akkurat for Norge sin del, så skjedde den endringen her fra cirka høsten 2005, og det kulminerte egentlig med en 1,5 år etter åpningen av Friprog-senteret i Drammen, da vi fikk det som, skal vi se, heter Friprog-senteret. For det ble etablert i Drammen i 2007 på papirbredden. Det var resultatet av et enormt arbeid fra viktige mennesker som bestemte seg for at dette er den riktige tingen å gjøre i forvaltningen i Norge. Det hadde ikke skjedd uten ildsjela i norsk forvaltning som fant ut at, vet du hva, vi kan ikke la Microsoft lage et nytt dokumentformat en gang til som vi blir låst inn i. Vi kan ikke ha en situasjon en gang til hvor alle i norsk sektor er nødt til å betale denne lisensprisen uten forhandlingsrom. Så man skapte en konkurrerende aktør. Dette er det samme som gode gründere gjør. De lager et selskap, så selger de det, og så går de det som heter en karenstid, og så starter de med en konkurrent. For da har de skapt sitt eget marked. Og dette er også grunnen til at du har Kiwi og Rema ved siden av hverandre. Forbrukere ønsker muligheten til å velge. Og da blir markedet større. Så det er også en av grunnene til at kommersiell sektor synes fri programvare er fint. For det betyr at kundene deres vil sannsynligvis handle mer av dem. Fordi de da har større muligheter hvis de også støtter fri programvareverktøy. Så ja, Friprog-senteret ble etablert i Drammen gjennom et enormt arbeid. Det blir ofte glemt i samtalen om hvordan det her ble, som det der senteret i Drammen. Men det var faktisk sånn at på papirbredden i Drammen så ble det skrevet policydokumenter, det ble levert høringsuttalelser, man organiserte konferansen Go Open, som gikk i mange år, det var en god konferanse, hvor man samlet offentlig sektor, næringslivet og akademia, og fikk en samtale om hvordan vi kan bruke fri programvare i Norge på en god måte. Og de bidro sterkt til denne legitimeringen av at fri programvare var en ting vi kunne bruke. Spesielt i offentlig sektor. Og hva har det ført til da? Jo, det har jo rett og slett ført til. Her er forresten fra Go Open 2008-konferansen. Skal vi se på den logolista her. Her har vi Reddit, vi har Capgemini, Linpro, IBM, Telenor, Oracle, Abelia, Dataforeninga, KS. Vi har en hel haug med selskaper. Open Office Foundation står der selvfølgelig. NUG står der. IKT Norge, Redpill, Bovee. Accenture, vi har Trolltech, det er Akando, det er selskapet som i en eller annen form, veldig mange av dem, er med oss fortsatt. Masse store, gode bidragsytere for fri programvare. De så at markedet var der, dem. Det var bare at de trengte en bjellesau. Og Go Open med friprogsenteret var den bjellesauen som kommersiell sektor trengte for å knekke opp offentlig sektor i Norge. Og Go Open 2008 er også litt legendarisk da, fordi det er den eneste konferansen som har sånn formell dresskledd konferanse første dagen, og så kjører du community-demo dagen etter, hvor du, ja, altså det er jo XML, altså dokumentformatet til Microsoft man demonstrerer mot. Det er jo en kjent herreband fra den tida i friprogmiljøet, Aksel, her ute høyre her, og det var jo et langt tog med folk som var mot det her. Det var kjempeartig. Bildene her er full disclosure. Jeg har rappet dem fra Flickr-streamen til Martin Bekkelund. Han som har lagt dem ut. Fordi NUG
en fryktelig sprek 40-åring. Det masse sånne døde prosjekter som ligger på siden. Men den tråden i midten, ryggraden, det en ugg. Fordi det en tydelig stemme for fri programvare, åpen kildekode og en community, altså et samfunnstankegang rundt det å bygge ting sammen og bidra og dele, som ligger til grunn for NUG. Og grunnstammen for hele friprogsamfunnet i Norge den tankegangen som NUG forfekte, som ikke bare var NUG etter hvert, men det spredde seg til studentforeningene for datastudentene på de fem store universitetene i Norge, så at vi fikk en enorm utbredelse av denne tankegangen tidlig, og den der desentraliserte tankegangen med at du kan bidra, og du kan bidra, og du kan bidra. Det har ikke noe betydning hvor du sitter eller hvem du er. Så lenge du kan bidra, så får du lov. Det litt av det som ligger til grunn for at det har blitt en suksess. Så NUG solid, ekte og lidenskapelig. Og nei, dette ikke et forsøk på å gi dere verdier. Men NUG solid. Fordi selv om det rumler litt i grunnfjellet, og noen uenige i måten ting gjøres på, og sånn, så ligger den der ønske om å bidra til grunn. Og det ekte det som skjer. Det ekte lidenskap. Ikke sant? Og da kommer vi til rosin i pølsa for min del. Nå sitter jo Knut her oppe, og Knut var den som via via dro meg inn i noe som heter Skolelinux-prosjektet. En tidlig høstdag i 2004. Skolelinux-prosjektet i seg selv ble etablert i 2001 i Oslo, som en motvekt til å betale høye lisenser for Office-programvare, var vel en av de første tankene. Og vi skal også klare å bygge noe som gir oss et operativsystem som kan brukes på gammel maskinvare. Vi skal kunne gjenbruke maskinvare, og så videre. Typiske ting som fri programvare står for. NUG har vært svært instrumentell og viktig for Skolelinux siden starten. Altså, den underskogen av underprosjekter som NUG har bidratt med, som ble synliggjort gjennom Skolelinux-prosjektet, er enorm. Altså, vi har oversettelser til masse forskjellige språkpakker. Vi har utviklingsarbeid i mange land. Vi har forskjellige pakker som da man har fikset feil i over år her i Norge gjennom bugsprints og kodefester, som har rett og slett blitt sendt videre til prosjektene via utviklingssamarbeidet, selvfølgelig. Og så har det kommet inn i den felles kodebasen for Debian-prosjektet, for LibreOffice, for egentlig det aller meste av programvaret du finner på en Linux-laptop i dag, så finnes det kodesnutter her og der med nordmenn involvert. Og NUG har vært veldig sentral i å finansiere og bidra til at dette har foregått. Jeg selv, personlig, fikk muligheten til å reise, være med på samling, skrive gode PO-filer, som det heter, og putte dem inn i både Debian og Ubuntu. Det var veldig gøy. For en ung nerd. Så etablerte man jo Frisk. Altså, Skolelinux-prosjektet bytta formelt navn til Frisk i 2004 for å reflektere denne bredden at det var mye mer enn bare Skolelinux. Og Skolelinux ble jo etter hvert rett og slett det norske navnet på Debian Edu-utgivelsen av Debian Linux. Det finnes jo veldig mange Debian Edu-pakker i dag, fortsatt. Og her har vi et samlingsbilde, skal vi se. Det er mye kjent folk her. Jeg skal ikke begynne å rope opp navnet på alle sammen, men det her er vel fra en av de tidlige samlingene. Ikke helt sikker. Jeg tror det bildet her er fra enten 2004 eller 2003. Kan det stemme, Knut? Ja, Knut nikker. Det var mye folk. Sånne samlinger var det både 3 og 4 ganger i året. Jeg vil jo si at Skolelinux-prosjektet er et fantastisk eksempel på hva NUG kan få til. I 2003 så mottok Skolelinux-prosjektet NUG sin pris for fremme av fri programvare, beste nye Linux-distribusjon fra Linux New Media i 2004, Rosing-prisen for beste studentprosjekt gjennom utviklingen av Stop Motion-programvaren, Rosing sin språkpris for oversetting av OpenOffice.org i 2006, og 2007 prisen for fremme av fri programvare i hele Skandinavia på FS-Cons i Göteborg. Og NUG har jo da som sagt sterkt bidratt til at dette har vært noe som har bredd seg i hele landet. Min tanke rundt dette er å være med og være en døråpner, en som låser opp dørene, fordi vi må jo kunne bruke Linux på de gamle PC-ene, og vi må hindre innlåsing i avtaler hos leverandører som ikke fremmer læring, ikke sant? Og vi gikk altså fra å være nerdene i kjelleren til å bli løsningen for mange.
Og det var mange tøffe tak når kommunene og fylkene fikk høye rabatter på 80-90%-nivået rundt 2007, når store fylkesavtaler skulle reforhandles. Det var ikke alle som skjønte poenget med fri programvare, men jeg kan love at norsk offentlig sektor har spart enorme summer med utgifter på grunn av Skolinux-prosjektet. Så hvorfor skulle vi gidde da? Hvorfor skal du holde nok en utviklersamling? Hvorfor skal du holde nok et foredrag når alle sammen fortsatt med Microsoft-pakken fordi de fikk så høy rabatt? Jo, for det hjelper å prøve. Fordi i dag er fri programvare selve standarden i alle sektorer. Det norske internasjonale og norske og internasjonale friprog-samfunnet er sterkere enn noensinne. Vi har store konferanser som Cloud Native Con, KubeCon, tradisjonelle meetups, faggrupper. Vi har masse frokostmøter og Kubernetes. Fri programvare var en veldig viktig ting. Årets KubeCon var norsk offentlig sektor sterkt til stede. Masse foredrag. Fem, tror jeg. NAV, NHN med flere. Og så er det en verdensomspennende konferanse, og det var 12.500 deltakere i plenumssalen. Hans Christian Flotten fra NAV snakket om status på plattformer i offentlig sektor. Dette er noen av dem som dere og mange, mange, mange andre bruker hver eneste dag, og de bruker bare fri programvare i utviklingsplattformen sin omtrent. Og det er i stor grad mulig å laste ned kildekoden. NAV har en plattform de kaller NICE. Norsk Helsenett sin heter ROR, og så videre. Alle foredragene her ligger på YouTube. Anbefaler å se dem. De er kjempemorsomme. Publikum lot seg begeistre. Amerikaner på scenerett etterpå. Look what they're doing in Norway, sa han. Det var kjempegøy. Skrivebordet er nemlig ikke lenger viktigst for ungdommen. Vi bruker nettleser og mobile enheter. Og Gen C, de driter i hva det står inne på PC-en din. De skal ha mobiltelefonen sin, og de skal bruke tjenestene. De er konsumenter, og hvis vi skal få med dem, så må vi fortelle dem denne historien. Fordi selv om Apple iOS er en lukket programvare, så har de masse fri programvare oppå. Google sin Android har også noe lukket programvare, men den er også fri programvare. Og programmeringsspråkene endrer seg over tid, men Unix-tankegangen under en applikasjon, en oppgave, den ligger til grunn i veldig, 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 veldig mye av det vi gjør hver eneste dag, alle sammen. Og Gen C, dem er dem vi er nødt til å vinne for å ha fremtiden foran oss. Fordi dem er for funksjonalitet og tilgjengelighet, over lisens og rettigheter. Og organisasjoner som nå går friprogrammiljøene på universitetene, og meetupsene, dem er de viktige faktorene. For det er apper. Hvis du går på meetup.com, søker på fri programvare eller Linux, finner du en meetup i nærheten av deg, så kommer det ungdommer. Hvis du kan snakke om noe kult, så kommer de i hvert fall. Er det gratis, så kommer det masse folk. Tilbyr du øl, så får du også med noen som er i rommet her. Fordi vi kan ikke gå ned på puben enda ferieseieren. Arbeidet med å spre programvareinformasjon og fri programvare må fortsette. Så derfor så vil jeg si fri programvare for landet. Vi må ha hjelp til utdanningen fortsatt. Elever og lærere må lære om ting om fri programvare. Og vi er nødt til å la det reflekteres i samtalen at Linux brukes overalt. Så at folk skjønner at dette kan de være med å lage videre. Neste generasjon fri programvareentusiaster går på universitetene nå. Og vi er bare den ene informasjonskampanjen unna å skape mer entusiasme for dette. Så takk, NUG, for gnistregnet. Takk for 40 år som et fyrtårn, og lykke til med de 40 neste. Takk for meg. Jeg er så glad for at det der ble filmet. Jeg ble filmet. En gave fra oss, en isbjørn. Oi. Oi, takk. Håper du den får et fint sted, det kan være et minne. Hylla hjemme. Ja. Jeg lovte noen jeg skulle se etter spørsmål fra internett. Ja. Du har jo fans i Trondheim. skal gi han 2 minutter. Er det noen som har noen kommentarer og spørsmål fra salen først? Kom igjen. Ja, forberedte deg ikke på det. Beklager. Hei, Knut. Takk. Anders, jeg må jo spørre, for du har jo ikke bare fortalt om
friprogrammer i Norge. Kan du ikke fortelle at du har reist litt rundt i verden på grunn av det du har gjort i Norge? Og da denne historien blant annet i USA med at du hjalp en storby. Ja, ok. Det er en kort liten sak da. I 2007 så ble Knut og jeg invitert til University of Indiana i Indianapolis for å holde foredrag og være med i en paneldebatt om hvordan fri programvare kunne brukes i barneskolen og grunnskolen i USA, altså K-12 som man kaller undervisningssektoren. Der var det veldig, veldig mye entusiastiske amerikanere som ikke helt skjønte at fri programvare kunne være løsningen, og de hadde lyst til å lære av oss, lurte på hva vi gjorde i Europa. Vi forklarte det, og så kom vi snakke med en fra IBM. Han hadde 120 000 brukere i Detroit som sleit med at de hadde lyst til å kjøre Linux, men når de buta Linux over nettverket, så fikk de ikke nettet sitt opp. Så jeg tipset han om en enkel liten kommando han kunne legge inn på alle switchene sine, som heter IP-helper, sånn at alle switchene visste hvor DHCP-serveren var. Og da ble det 120 000 Linux-workstations i Detroit etterpå. Så det syntes IBM var ganske gilt. Det er et spørsmål fra ISE også. Ja. Hvor Solbu lurer på, hva er det første du gjorde i skole-Linux-prosjektet? Husker du det? Jeg var med på en utviklersamling på Blindern. Jeg fikk bruker på et system i Debian-prosjektet som heter Aliot, og fikk hjelp av Morten Werner og Petter Reynoldsen til å sette opp nøklene mine, sånn at jeg kunne logge på der og oppdatere språkfiler. Ja, nydelig. Takk igjen til deg. Vi har 5 minutter pause nå. Sorry? Ja. Vi tar et spørsmål til, vi. Ja. Kjøre Sørensen spør, hva er det mest overraskende bruk av open source du har sett? Det mest overraskende open source jeg har sett? Ja, overraskende. Men mest overraskende bruken av open source jeg har sett. Oi, det var et morsomt spørsmål. Altså, overraskende stedet tror jeg vi må heller snakke om, fordi jeg har sett fri programvare all over the place, men det mest overraskende stedet jeg har sett fri programvare var når en jeg ble kjent med gjennom IRC på 90-tallet, og som gikk på KTH med kameratene mine, som heter Daniel Stenberg. Han lagde noen greier som het Curl rett etter at han var ferdig på KTH. Og når han sa at han hadde sett Curl på den internasjonale romstasjonen, det synes jeg var litt sykt. Vi har Curl i verdensrommet.